Jeg har med en Smith & Wesson revolver, kaliber 38 spesial, modell 36-2. Det er også en femskudds revolver, bonert, flamme, herde, hane, faste sikter og Peckmeyer-grep. Her er det også med et hjemmelaget hylster, tror jeg. Det ser sånn veldig fint laget. For å ha en plass å oppbevare, og ikke få skader under transport. Denne pistolen er helt grei og lovlig til sivil pistol.